Ok, da sitter vi her med Terje Markussen. Og Terje, du har vært klubbdirektør nå i Start et halvt år. Og du har virkelig fått kjenne på at Start engasjerer mange rundt på Sørlandet. Og nå skal du få sjansen til å oppsummere det halve året i litt i dine egne ord. Ja, jeg skal forsøke å gjøre det kort og presist. Jeg har som sagt vært her i et drøyt, eller ca. et halvt år. Og noe av det første var å bli kjent med klubben. Jeg har bare sett det utenifra. Sånn sett så var det viktig å finne ut litt om driften og økonomi, ikke minst det siste. Og det gikk ikke lang tid før jeg fant ut at kostnadsnivået var altfor høyt til å kunne spille i Obos-ligaen. Det meldte tilbake til Start en drøm AS og også til IK Start. Sånn sett så var vi allerede på det tidspunktet klar over at hvis ikke vi fikk eliteseriespill, så ville det være utfordrende å gå inn i en ny sesong med dette samme kostnadsnivået. Det er bare skrudd sammen sånn at jeg ønsker å prestere best mulig og ha en positiv bunnlinje. Da forsøkte jeg å kutte kostnader så mange steder som mulig. Det har jeg ikke gjort i løpet av 1, 2, 3. Og det er heller ikke gjort veldig kort å øke inntektene, som jeg da forsøkte å gå løs på en del sponsorer. Parallelt med dette så har det vært mange ting som da har vært uavklart. Blant annet budsjetter som ikke har blitt gått igjennom, som også har gjort at vi har ikke hatt forutsigbarhet. Og jeg har forståelse for at fans der ute er utålmodige og synes at ikke jeg har sagt noe, men det er ganske gode grunner for det. Klarer du å gå litt i mer detalj på de tiltakene som du har måttet gjøre for å bedre økonomien? Ja, altså spesifikt på kostnadssiden så har vi jo forsøkt å kutte der vi føler at vi har mulighet for å kutte. Å gå spesifikt inn på hver post synes jeg for så vidt ikke har en hensikt og heller ikke er riktig. Men det er klart at den største biten på kostnadssiden er lønn. Og det har jo vært grunner til at noen av de oppslagene som har vært på grunn av at vi har måttet se på at en del av de med høye inntekter har vi måtte forsøke å ta bort. Og det er fryktelig trist og kjedelig, men det er i gang sånn at det er altså tett på de fleste klubbene i Norge, 50% av utgiftene. Så det har jeg også forsøkt. Det er jo i gang sånn at enten kan du kutte kostnader, eller så kan du øke inntekter. Og jeg tror at vi har store muligheter, men vi er avhengig av at laget på banen bak meg her presterer for å få folk tilbake på Sparebanken Sør Arena. Og også få flere samarbeidspartnere med på dette laget. Så tingene henger sammen med at vi kommer ikke bort fra at de som presteres på banen er vårt produkt. Vi kan være så flinke vi vil ved siden av, men det er ute på banen det skjer. Ja, og så kan vi ikke helt komme utenom det her spørsmålet om sportssjef, som veldig mange lurer på. Kan du komme med en status der? Ja, det forstår jeg godt. Jeg har vel hatt Finlandsvennen ca. 100 ganger på tråden på akkurat det samme. Og det henger jo sammen med budsjett. Det henger jo sammen med at vi allerede for 3 måneder siden, 3-4 måneder siden begynte på et budsjett som ikke vi fortsatt har fått gjennomslag for. Det har også litt med den forventningen at den skulle gå med overskudd ganske raskt. Så et AS som mener at ikke vi at vi får gjennomslag for forståelig nok på et vis, for dette de har brukt veldig mye penger underveis på dette, og det betyr at jeg har ikke hatt mulighet for å kunne gå ut og tilby det. Og med en sikkerhet til disse som har vurdert å flytte ned eller flytte til Kristiansand. Så igjen handler det, og det ble jo et kjedelig svar. Jeg skjønner jo veldig godt det, og det er jo det som sliter. Det sliter fryktelig at vi mangler en forutsigbarhet som jeg fikk ganske klart beskjed om at vi skulle ha i sommer, og at vi skulle se 3 til 4 år frem i tid. Og så har det sikkert vært noen misforståelser, eller hvilke ord vi skal bruke med at vi skulle være i Eliteserien eller i Obos-ligaen. For nivået på kostnadene våre er riktig når vi er i Eliteserien. Det er viktig å presisere. Mens i Obos er det for høyt.
Hadde du visst hvilken økonomisk situasjon klubben var i når du tok jobben, hadde du tenkt deg om to ganger? Ja, det hadde jeg nok ganske sikkert, men jeg elsker utfordringer og sånn sett, men det som tærer aller mest, det at ikke en har forutsigbarhet og at ikke en har handlekraft. Altså, når du føler at du sitter i en bil og så er ikke motoren til stede, det er litt sånn jeg følte i. For det er for mange ting som ikke vi kommer videre på. Og du var inne på dette med sportschef i sted. Det er helt naturlig at vi skulle ha gjort denne ferdig for tre måneder siden. Når vi startet prosessen og hadde folk inn til intervju og var i en fase der hvor vi kunne ansatt. Men så kom det til det punktet at det var noen garantier som måtte gis. Og da det er klart at jeg kan ikke... så ærlig som overhovedet kan forbli i alle sammenheng, og da vil det være vanskelig for meg å si at dette er en sikker sag uten at vi har fått gjennomslag for et budsjett og en fremtidighet på de 3-4 årene som jeg trodde var horisonten for mitt virke. Ja, så er det jo sånn at det har vært en del prat i sosiale medier om om deg, naturlig nok, og Tom Helge og Sindre har vært mye ute i media. Det er noe du tar selvkritikk på, at du ikke har vært mer aktivt ute? Jeg kan sikkert ta selvkritikk på det, men samtidig så har vi jo en struktur at jeg har jo ikke den kompetansen på sport. Det skal vi ikke lese av en sportsjef. Og i sånn henseende så har jo Sindre vært den nærmeste til å kunne gi tilsvar på sportslige ting. Jeg skjønner at noen vil mene at jeg kunne kanskje ha sagt noen nye spillere på veien, men det er også en IK-sag som skal godkjennes. Så jeg sitter liksom litt mellom bakken og veien i starten drømme AS og IK-start. Ikke noen unnskyldning, absolutt ikke, men det å gå ut med ting som ikke kan være sikkert, det er liksom... Jeg føler det blir feil å gi forhåpning eller forventninger hvis ikke det er rotfestet godt nok. Og hvis ikke jeg hadde tatt dette alvorlig, at kostnadsnivået i start var alt for høyt, og sagt at dette går ikke lenger. Det er uansvarlig. Jeg kan ikke godta at jeg som øverste leder sitter og kjører på samme vis. Hva som har skjedd tidligere, det får andre... prate for, og jeg skal ikke legge skylda på noen, men jeg sier bare at det kostnadsnivået som er på det start på vårt nivå i øyeblikket i Obos-ligaen, er for høyt. Og det er opp til 10 millioner for høyt for stadfestet i klare ordlag. Og da har det vært tidligere vanlig at AS har vært inne og støttet opp, mens nå har de da sagt at nå må da ha et budsjett i balanse. Da burde du ikke være økonomiprofessor i Bergen for å skjønne at enten må du kutte enda mer på kostnadssiden, eller så må du øke på inntektssiden. Det er noe klarere enn det, tror jeg ikke er klarere å si det. Så, hvordan vil du si veien er videre nå for start? Blir det med eller uten start en drøm? Er det noe du kan si noe om? Jeg kan vel si så langt at det har vært en diskusjon i lengre tid på hvordan dette skal organiseres. Og det har også medført at selvfølgelig en usikkerhet på hva som skjer. Mest sannsynlig så blir det en avtale nå mellom de to partene som gjør at dette blir avsluttet. Uten at jeg kan konkret bekrefte det da, så har det også vært en dialog. Og det er ikke unaturlig når den har vært såpass langt ifra hverandre når det gjelder et budsjett inn mot 22, så er det klart at da er spørsmålet om man har samme kurs, eller ønske om samme kurs, eller ønske om å nå det, og bruke ekstra midler for å nå det målet. Så igjen et halvullent svar, for dette, det er egentlig ut forbi mitt virkeområde, men jeg tror nok at vi løper ikke alt for lang tid vil se at det kommer en tilbakemelding på at det der kommer til å skje noe konkret, men det må komme fra IK Start.
Du har sagt at du har vært litt knebla i jobben din og ikke kunne fått gjort alt du kanskje hadde lyst til å gjøre. Har det blitt noen helsemessige utfordringer på grunn av det? Ja, det er ingen tvil om at denne Jeg må ut i gang, ja. Der gikk lyset. Perfekt illustrasjon på situasjonen i klubben. Ja. Nei, nå husker jeg ikke helt hva vi var på dette med helsemessig, var det ikke det? Ja. Det er klart at det har vært en utfordrende tid, det er ingen tvil om. Og det som tærer aller mest er at ikke en kan være klar og konsis og med den handlekraften. Jeg føler selv at jeg har vært en handlingsmann tidligere, men sånn som det har vært her nå i 2 måneder, så har det vært å bli hevet fra den ene siden til den andre uten å kunne være konkret. Og det, sånn klarer ikke jeg å jobbe videre. Det er klart at det kumulerte i forrige kulminerte i forrige uke med at jeg fikk trøbbel med kroppen, som sa ifra at nå er egentlig nok. Og har da slitt litt etter det. Det er overhodet ikke noen unnskyldning oppi dette som har vært her, men det er likevel, det viser hvor mye det krevende har vært. Jeg forstår at fans er utålmodige, jeg forstår at folk som er glad i Start synes at det burde ha skjedd langt mer, men jeg ber om forståelse for at disse prosessene tar litt lengre tid. Når vi gjorde det i Viper, så fikk vi 2 år på oss før vi ble sett etter i sømmene, sånn som vi har gjort her. Og det er klart at det har medført at å starte er absolutt et mediebilde som er kanskje langt mer interessant enn det Vipers var på den tiden. Så vi ble hver eneste dag ringt opp av Fedlandsvennen for å høre om de forskjellige tingene. Så det som skuffer meg er jo at når jeg går inn i en jobb og sier at jeg har et annet oppdrag, og ikke det ble akseptert at jeg skal fullføre det. Den kritikken jeg fikk når jeg var på Sri Lanka, den synte jeg langt under beltested. Og jeg synte også når æresmedlemmer kan prestere og si en haug med negative ting, så forsvinner litt av lysten å bruke de timene som skal til for å få dette til. Så uansett så hvem som måtte sitte i denne stolen videre, så er det klart at jeg tror folk skal tenke seg litt om før en syder og heller spør. Og jeg har forsøkt å svare på alle mail, absolutt alt som jeg har fått på henvendelser på sosiale medier direkte til meg. Ikke sånn på en side hvor det bare hever ut løse påstander, men de som har spurt om ting har jeg svart. Så jeg skal vært ikke av det på meg at ikke det har vært et tilsvar til når folk har lurt på noe av konkret art. Så, og jeg har lyst til å være en helt annen menneske enn det har vært i disse siste 2 månedene. Jeg har lyst og hver en som sier at jeg skal være den sirkusdirektøren som Start har trengt. Men på de premissene som har vært nå de siste 2 månedene, så har det vært umulig å være det. Da har jeg følt meg mer som en klovn i stedet for selve direktøren. Og det er klart at klovnen ble herjet med ganske heftig, og det har jeg også følt i denne prosessen. Det er vel en grei avslutning. Ja. Så takk for det.